abuse or alleged harassment happens, and you Nei, don't want to have your voice silenced forever. So under that act, Kikk på det krysset der, bare gi faen i det. this NDA no Du longer kan velge her om du applies streamer because på there's dispute here. YouTube på There's a Twitch eller separate bare lawsuit sånn til also. det. Let's go through the details of this one that Herman's filed $30 million. This is against the trust that owns Wood's beachfront mansion. It alleges that Woods kicked her out after promising she could live there. What is she basing that on? What is $30 million based on? And what does she have to prove to win that? So the $30 million The chat is waiting for new messages. based here off of distraction and fraud and a breach of contract. But the main problem with this argument is that it's based off of an oral promise. So she's saying that he claimed to her just orally, but there's no written proof. Må bare ha Morten sette han der med deg etter hvert. Clients get everything in writing. I think this will be difficult to litigate on her side. Oh, you do? Okay. Well, there we go. Angela Sanadella, thank you so much. That is some international news. This morning, the former Prime Minister of Pakistan has been arrested. Let's bring in NBC News Forum correspondent Claudio Lavanga joining us from Rome. Hva har du gjort i dag, da? Hey, Claudio, good morning. Jeg har gjort det veldig bra. Den shorta Dagsen fra det jeg har, gjorde 30% på det. Jeg hentet en nesten hele tapen fra i går. Ja, for i går ble det sett hans ballefeil når det gikk opp. Nei. Jeg satt ikke feil i det hele tatt. Ser du hva som skjedde? Nei, nå på om du fikk noe på i trynet. Jeg fikk ingenting i trynet. Jeg gikk ut igjen og ut igjen og ut igjen på standardkurs, og så var det 500 kroner hver gang jeg gikk ut igjen, for spreaden var på 23 plutselig i går. 23 i spread? 23 spread på metatrader. Så sendte jeg en melding nå til TDs da, så sa jeg hva faen dette er for noe. Jo, for det er ikke fikt spread, så det kan skje. Så jeg sa, flytt pengene over på TD, så når jeg flytter over på TD, da er jeg trader nesten alle sammen. Ja. Jeg kan ikke scalpe på metatrader. Nei, det kan du ikke. Nope. Men skulle ikke du egentlig på NC Markets da? Jo, men da jeg tar flere dager igjen. Ja. Så jeg skal ha på IC Markets, men nå er jeg på det gang. And finally, take a look at this. It's going to be the largest 3D printed building in Europe. The construction, or rather the printing, has started on March 31st, and the building's walls are being printed at a rate of about 43 square feet per hour. Very impressive. Now, when completed, the building will be 6,600 square feet and stand at 30 feet high and will be used as a data management and cloud services center. Now, buildings being printed, that's quite incredible, guys. Yeah, okay. Incredible. Yeah, I got it. My printer doesn't do that. It can barely do a sheet of paper. All We right. appreciate the forced puns every time, Claudio. Love it. Claudio. Thank you. All right, coming up, an unbelievable story of survival out of Michigan. Get this, a second grader, just 8 years old, went missing in the woods for 2 days in the cold, but was just found safe and sound. We'll tell you how he was able to do it in just a moment. Also, after the break, birth control could soon be available without a prescription. We're going to take you inside the FDA vote today on approving a widely used drug for over-the-counter use. This is Morning News Now. Still to come on the Channel 2 News. Well, the waters are certainly receding now. Still too close to call. Lester Holt reporting from the Ground Zero, as it's being referred to. It is, in fact, a taste of freedom. The Haitian people know a little something about resiliency. What's the biggest risk right now? Some of the troops who have been proud. I want to welcome you to the first presidential debate. In fact, we've been told we can't go any farther. You were some resilient folks. Let me get in. We begin tonight with breaking news just coming in whenever it happens, wherever you are. Ja, jævla sterkt der, altså. Streaming free now. Ja, nedover-trenden er jo ganske... Oi, faen, Dagsen har jo... Han har dukket. Har han dukket noe? Nei. Nei, så fra liksom i går, så er jeg sant. Nei, Jeg shortet Dagsen som faen i sted, og så klarte jeg å dekke meg nesten på det lov, for den ville liksom ikke mer ned enn 0,4. Av en merkelig grunn, den vil liksom ikke lenger ned. Han tar imot det hver dag. Så tenkte jeg, pocket, nå bare tar jeg gevinst, nå gidder jeg ikke mer. Det er bare tull. Ja, han var jo oppe sånn etter 100 poeng nesten. Ja, altså, vil ikke Dagsen, så vil den ikke, og den vil jo ikke.
Det går ikke ned på nyheter, det går ikke ned på dårlige nyheter, det går ikke ned på noen ting. Det liksom grisesterk. Ja, men det var vel det. Jeg tror det han tredje pratet om at Daxen overshortet til helvete, så det holder den så oppe. Kunstig oppe. Overshort, men på all time high, så faen for det på overshort da? Nei, ikke sinnssykt mange som setter short i den. Det er mange som deler det samme. Og sånn, ja. Ja, det fullt mulig. For den alt for høy. Ja. Den skal ned mye. Den skal ned med over 30%. Men det skjer jo faen ikke. Derfor vi får håpe vi får storkontoen før da, så vi kan legge inn noen saft igjen på toppen her. Ja, jeg kommer bare til å tape dem uansett, for det faller jo faen ikke. Ja, men han blir jo ikke, altså hvis du har 3 kontrakter, så blir han ikke om han går i ny all-time high, og du setter på 1000 poeng året, så er jo ikke kontoren sprekt av den grunn. Så bare 3 kontrakter. Jeg er short her. Alle de strekene er short. Det er ordrene mine. Ja. Skal vi se da, om jeg får dratt en kule her nå. Det er mange kontrakter du har der. Jeg gir gass. Ja, så lenge vart at du var jævla forsiktig. Ja, altså greia her er at jeg egentlig kan ta gevinst nå, bare scalpe og bli ferdig liksom, men... Er det ikke det du gjør best? Det er det jeg gjør best på, men hvis jeg treffer at det faller nå, så faller det. Og det faller ikke litt. Det faller noe helt jævlig. Det faller helt ned til 13 000 kanskje. Du tenker det blir å tryne 200 poeng hvis det faller nå? Ja, hvis det faller nå så. We are back with an incredible survival story. A brave second grader who put his skills. Men det må bryte ned her, og det gjør ikke det, så jeg tar det gevinst igjen her nå. 8-year-old disappeared from his family's Michigan campsite over the weekend, prompting a massive search. Ja, neste... Jeg tror noen kan finne seg litt støtte på 13.190 år. Tok gevinst. Jeg går på litt mer nå, jeg angrer. Jeg må bryte ned. Men igjen, som jeg ser teknisk, så er det ikke så jævlig langt han skal droppe før han finner ny støtte. Det er først om han dropper gjennom den støtten igjen at det tryner. Ned på 13. Shorta på nytt nå. De er dekket her nede, shorta på nytt. Er det penger allerede? Skal jeg scalpe og gjøre mange ganger, kanskje? When he disappeared Saturday afternoon. More than 150 search and rescue personnel spent days combing through a roughly 40-square-mile area, finally finding Nante about 2 miles from his campsite. They found the Bedre overbevist om at Daxen tryner i morgen, ser det ut som, eller kanskje han prater om neste uke. Dere har sagt at du skal tryne hver dag. Ja. Gått rett opp hver dag. Sorry, trader, sånn er det. Det går ikke ned. The boy's mother saying he fought to get back to us the entire time. Jeg har bare løget i en sånn her teit kanal siste uken, egentlig. Ja, det går jo ikke ned. A community now celebrating dedicated rescuers. Ja, vi har jo vært helt nede på 10 000 liksom, nede i januar, men jeg vet ikke om Nasdaqen skal helt ned dit og tryne, med tanke på hvor bra earnings og alt sånn her, veldig mange av de store tech-selskapene har. Jeg har mer tro på at Daxen skal tryne enn Nasdaqen. Daxen tryner ikke. Den skulle tryne for lenge siden. Den tryner ikke på de mest bedritne nyhetene siden andre verdenskrig. Det blir ikke verre nyheter. Det går ikke å bli verre nyheter. Og hvis den ikke faller på dårlige nyheter, da skjer det ikke noe. Ja, men man kan jo ikke bare kunstig holde inflate en indeks i alle evigheter. Nei, du kan få en reprising på alt. Sånn kollektiv reprising. For det greier er det at nå er indeksen så høyt oppe, og det er ikke noe som helst, ikke noe fundamentalt som tilsier som sværer opp i det hele tatt. Ingenting whatsoever. Og de har de kan fint holde den kunstig oppe. Det er bare snakk om pøse på med penger, eller ha helt hand med botter som holder oppe på fint lite volum. Det går fint, det. And it's something that a lot of women use for birth control, and they're saying, should we move this to over-the-counter? In other words, same dosing, same everything, but it's available without a prescription.
they're weighing a couple things here. One is, you know, the safety behind it. Again, it's very safe, but there are some side effects behind it. And will people be able to take it like Jeg shorta mer nå. Vurderer å ta gevinst og ta skapler. Eller skal jeg se om han bryter ned her? Han må liksom gjennom det rekkverket her. Han må gjennom her. Er det ikke bare scalp med 60-70% av posisjonene dine, og så setter du og holder på 30%, så får du med deg en bra sving uansett, og så gjør du penger hele veien, i stedet for bare å sette og vente og gjøre ingenting. Det det jeg lurer på om jeg skal gjøre, for jeg trader som faen så fort. Ok, ta gevinst der. Ta gevinst der. So they need to figure out, can they do that with the over-the-counter ones as well? Can they bring it down, or are they going to restrict it to 18 or 21-year-olds and saying anybody below that might be an issue? Advocates are saying you need to push it down to that age because they can get pregnant, and there are a lot of unwanted pregnancies in that age group as well. As far as costs, we don't know, but one thing we do know is in the past with over-the-counter medications, once they turn over-the-counter, oftentimes insurance companies don't cover them. And so Shorter på nytt, de nettopp solgt der oppe. then will the cost be affordable? So right now we're talking about the FDA. Har Nordea fått fingeren ut forresten? Hæ? Har Nordea fått fingeren ut ennå forresten? Svarte på ny post i dag. De lurte på om jeg visste hvor risikabelt safe det var. Hva faen skal de bry seg om det for? Nei, det kan du si. Jeg måtte fylle ut at jeg visste det. Og så måtte jeg fylle ut at det var, om jeg visste hvem han fyren var. Ja, selskapet. Det jo helt sjukt sånn som skjer nå. At jeg skal forklare meg til banken hva pengene skal gå til, om jeg vet risikoen i det jeg skal kjøpe. Altså, jeg vet mer om risikoen enn den jævla dåsa som skrev det brevet til meg på banken. Jeg kan antageligvis mye mer enn meglerkjøpene også kan. Skal jeg sitte og forklare meg til dem? Det jo helt nete. Sånn sjokk. Ja. Across the U.S., nearly every teen says they've used social media in some form this past year. And this morning, the American Psychological Association released new guidelines to help them learn healthy behaviors online. Among the 10 recommendations, adult monitoring for kids ages 10 to 14 using social platforms, routine screenings for signs of problematic use, and adolescents avoiding apps for social comparison, particularly around beauty or appearance-related content. Conversations many parents, like Ray Kilmer in upstate New York, are already having. His 3 kids, including 15-year-old Elizabeth, don't get cell phones until 8th grade. The now 9th grader has some restrictions, including a time limit for TikTok, blocked videos, and her phone is kept downstairs after bedtime. Clearly outline what our expectations are for her, and then she understands what the consequences are if she doesn't meet those. It's made me feel like I have more responsibility because, like, I Får på en ny short på toppen der, eller? Keeping kids safe online. Ja, men jeg kan like den gå long også, for det litt Here on sånn. Today, where actress Jennifer Garner told Hoda and Savannah she's keeping her 3 kids off social media. I just said to my kids, show me the articles that prove that Dagsnytt gått I grønn nå, eller? for teenagers, Nesten. and then we'll have the conversation. How do they feel at this point? My eldest is grateful. To Capitol Hill, where a bipartisan group of senators introduced new legislation in April. Their proposal aims to ban kids under 13 from Egnet dessverre stuper ut til dimensjon, men her I Norge skal vi være pissed over. For 13 to 17-year-olds to use popular apps like TikTok and Instagram. This comes as more studies show how being plugged in on social can impact mental health. A recent CDC study shows nearly 3 in 5 teenage girls feel sad or hopeless. One reason the report suggests because 16% of high school students, most likely girls, are electronically bullied through texting or social platforms like Instagram and 16% of high school girls are getting bullied. Privileged people talking to other privileged people. It's right out in the open. It's on Twitter. Det ganske fantastisk sterk, Brokerage apps to Discord channels and subreddits to TikTok finfluencers. One of the last holdouts in the world of disruption, finance is next in line. Jeg synes det ser ut som en fin short, jeg. Jo, men du må se på totalen her. Se på dagsen. Den på day high nesten nå. Ja, så med en gang den får en liten korreksjon, så sender den med seg Nasdaqen, så ligger innom landsland nå. Online brokerage app
talking about how he wants his Altså, jeg short her, men jeg kan like den gå long. Jeg kan like den gå long som short. Det liksom... Det dritsterkt, liksom. Jeg kan kjøpe en long her, og selge den her, og så kan jeg gå short. Det liksom... Springer rolle hva jeg gjør for noe. Jeg tror faktisk jeg skal gjøre det. In where else? Silicon Valley, as an alternative to the big brokerages, but with one big difference. As they were building the social network around finances for people, they realized that there was a gap in the market. And that nå er jeg på 1 second, tick by tick. Det er litt heftig. Jeg kan like godt long. Akkurat her nå kan jeg gå like gjerne long som short. While no-fee trading is industry standard today, it was unheard of when it was first introduced. The online brokerage industry was really innovative. Daxen er 0,25, Nasdaq er 0,40, Spine er 0,31, Dow Jones er 0,06. Commissions come down beyond $5 or $6 or $7. Robinhood think that by offering zero commission that they're going to push. Det er rart at Tesla er ned 2% på en bra news. At det skal øke kostnadene. Nei, at Tesla skal starte med lithium-raffineri i USA. Det blir ikke folk sånn. Det er så rart med Tesla, for folk aner ikke hva alt som ikke har med bil å gjøre. Det bryr de seg ikke om. They look down their nose at those kind of accounts. I don't want $1,000 account. They're just a headache. I want $100,000 account. And this is key here, right? Because the thing Kanskje han prøver å lage nye støtter her nå, eller skal han bryte gjennom ned igjen? Platform is how easy it is to use. The design of the Robinhood app really has in mind a user who might be coming at this absolutely cold. Noe spesielt så kom i nyhetsbrevet ditt i dag, forresten. Ikke noe. Ja, jeg har ikke fått tilgang ennå, så. Ikke jeg heller. Sånn på ordentlig. Du har ikke tilgang til ditt eget nyhetsbrev. Bare lagre. Jeg får ikke sendt det. And by 2019 they had about 10 million customers. Those 10 million customers were a huge success story for Robinhood. But no one could have predicted its explosion after the arrival of COVID-19. Remain indoors to the greatest extent, and 100% of the non-essential workforce must stay home. Faen, jeg glemte å hedge meg. Jeg gikk long, jeg dekka meg i stedet for å gå long. Det er så jævlig knot, ass. Fort gjort å gjøre den der feil. In stock trading. Then they saw the absolute surge in 2020 in customer growth. Du skjønte hva jeg mente? Ja, jeg skjønte hva jeg mente. Jeg har gjort det samme selv flere ganger. For jeg må trykke hedge. Du må trykke på hedge. Ja, jeg har jo gått på en app-ment så mange ganger. And how, even with their small account sizes, to get them to grow with the company, and as it releases more products, come along with them. Når han testet den forrige toppen på 13.249, 13.254 rundt der, så tror jeg vi vil ta en liten short igjen for å rykke så kjapt opp. Skal liksom. Men mindre han bare har steinmye fart igjen. Jeg tror ikke jeg gidder gå short snart, rett og slett. For på meg så ser det ut som det skal videre oppover. Jeg kommer til å det var det han. Hæ? Ja, det var det han endte opp med å gjøre i går. Jeg snudde meg ikke helt rundt. Robinhood would become one of the COVID economy's breakout successes. Robinhood traders, as they're called, became the shorthand explanation for the frenzy of often speculative retail investing after the pandemic lockdowns. Kids wake up in the morning, they go on Robinhood. They're, in the shower, they check Robinhood. Kids are learning how the stock market works at 18 while they're at school, checking their phones in between classes because notifications pop up telling them what their stocks are doing that day. With these new tools, millennials and Gen Z are investing in the market in ways their parents could have never even Skatteetaten saksøk Hercules Capital grunnlegger for 15,4 millioner kroner. Ikke hvorfor det? The younger generation is exposed to so much more information and tools at their disposal
to do what they want. De har tatt villaen hans I pant. Gert Munthe, styreleder av grunnlegger av privat equity-selskap, Hercules Capital, Prosecco og Long Dachsen, det nok ikke så dumt. I'm not a perfect investor, but I'm 18, and by the time I'm 30, which will be, 10 years from now, I'm gonna have interacted with the markets for a decade, and so it's a learning experience more so than anything else. And you can look at it and you can say, wow, that's risk-taking, that's dumb, but if you could possibly shave 10, 20 years off your working life versus adding 5 years, I don't think you can fault people for that. But Robinhood is only part of the puzzle. Sure, you can trade on it, but without research, information, and data, you're just blindly throwing darts at different stocks and hoping... Det står ikke spesifisert hvorfor de saksøkene da de ikke kommenterer enkeltsaker. Det står at han har inntekt på 129 millioner I 2015 og skattet 36 millioner da. Ta gevinst her nå på den, ute, jeg gjør 100 jeg gikk ikke kødde med. Ta gevinst på den, neste der da. Those mergers and names didn't have a network effect. It would be one person telling another person over the phone. In fact, when I broke into this business in the 80s, a lot of people used to complain. S&P Global Market Intelligence cuts US real GDP growth forecast for 2023 to 1.2% through 1.4. Her kom det mye tall som var litt bearish. Jeg liker aktiekjøp. Jeg liker aktiekjøp. Short-term As social media has played a bigger part in our lives, it's Oi, also played da tror jeg at veksten I 2024 kommer til å være 0,9% I stedet for 1,5%. investing ideas. Det jeg sier, det ikke jeg skjønner hvorfor det går opp. How do those ideas spread? On TikTok. Yes, that TikTok. People aren't just going to it for sea shanty videos. The personal finance hashtag on TikTok has garnered 3.5 billion views from its 1 Nå skal jeg ikke være så grådig, nå skal jeg ta litt gevinster underveis her. By comparison, videos found under the cooking and health tips hashtag have 2.6 and 2.1 billion views respectively. Når de setter ned veksten på verdensøkonomien, og de ikke går ned på det, da det noe gærent, ass. So the word of the week is expectations. Absolutely essential that you guys understand the risks. Da han 2 minutter og skjønner tallene. Kommer det tallene 2 minutter? Hæ? Kommer det tallene 2 minutter? Nei, jeg sa bare gi han 2 minutter og skjønne det som nettopp kom. De har jo nettopp sagt at han expect, altså GDP-en I USA til å gå med 0,6% I 2024. Det ganske huge. Ja, men det går ikke ned på noen ting, så sånn det bare. Are two of the more, let's say, professional TikTok influencers. Oi, jeg ble jo buttfucked av lag der når jeg gikk short. Jeg prøvde å gå short på toppen av den der, du ser den der candlen, den lange wicken. Ja. Jeg trykket når den var på toppen der for å gå short, jeg fikk han på bunn. Ja, du short nå? Ja, jeg skikkelig ballefeil, og jeg vet da faen. Jeg trykket I det han krosset I MA-en der. Og så fikk jeg han nede på bunn. Det var jo vilt. Men det man må se på nå det at hvis ikke faller det her nå på de dårlige nyhetene, så kan man bare gå langt. Det ikke verre enn det. For da går det ikke ned. Da går det ikke ned. Og jeg har CPI-tallene her i morgen. Det de viktigste tallene. Så frem til da går den der på ned. Kom igjen. Først ned til jeg mister på å gå I nuller på det fett-posisjonen. Jeg kan ta gevinster nå. Nei, det skal jeg ikke gjøre. Jeg må mer enn den lille bruken der. How do you catch someone's attention in less than 60 seconds? And how do you make it something that they're like, I need this in my life? Nearly impossible to do that in 60 seconds. But the people who perfect it are the people that you're going to watch and going to stick around. And where people are sticking around? Reddit. And it's nearly countless... Jeg fant jo ut hvorfor han Stig ikke har vært der. Han jo sjuk.
Han dritdårlig. And by far the biggest one of those is Wall Street There's Bets. a lot of social media platforms out there, but Reddit is like the social media platform for finance. Places like Wall Street Bets is where it all goes Var det seriøst den der reaksjonen vi fikk på... Men jeg vet da faen om Global Market Intelligence som det er i store grupper, men ikke helvete. We had all these unexplained stock moves, and we would be grasping for why did stock XYZ jump 20% in a day. And you would look at Wall Street Bets, and you would see people there talking about buying options in that stock, and it sort of so to speak, and started making sense. And it was at that point that it was like, wow. Daxen er ned 0,25%. Nå kan han vært i blått, Helt sjukt. Effectively gambling. Den har ikke vært i grønt fra siden åpen ennå. Ja, han var i grønt på nettopp, ser det sånn. Ja, da var han ned 0,15 på ifølge trading. 0,15, den er ned 0,12 nå. Altså selve indeksen, ikke future. Er det ikke DAX? Jo, DAX-indeks er her, se her. Her, nå er den ned 0,12. Den har vært enda høyere. Min er ned 0,23. DAX-indeksen, ikke future. And while some of the people on Wall Street Bets are novice investors, the community contains multitudes. In one respect, what it did show us among these network groups is they are very sophisticated. They're not a bunch of ignorant people talking to other ignorant people. And this is where the pieces of the puzzle all come together to wreak havoc on Wall Street for a solid week in early 2021. It's pretty clear that the combination of more people and more people being stuck at home looking for some kind of entertainment and some kind of community online came together in this very singular way. What came together is GameStop. Let's go back to the beginnings of what happened with GameStop a couple of years ago. On the boards like Reddit and StockTwist, a lot of people were talking about GameStop as being attractive value. Some of them are even, Wall Street alums who left the industry and now still have access to tools that they can use to improve their financial well-being and make very good decisions. And I think Roaring Kitty is a perfect example of that. GameStop is one of the most compelling asymmetric opportunities in the market today. Really, I don't understand how you disagree with that. At the same time that this crowd was talking it up, the hedge fund institutional crowd didn't like this stock at all, and it had the largest short interest of any stock in the New York Stock Exchange going into late 2020. Short selling is a bet that a stock price will fall, and it's a fairly simple concept. An investor borrows a stock and then sells it. The investor is betting on buying the stock back later for a lower price, before returning it to the original owner, pocketing the price difference. What a short seller would tell you is that they almost act as a policeman in financial markets, or they're at least looking for companies that aren't what they say they are. And that can range anywhere from an outright fraud that some short sellers try to expose to just a company that's not worth as much as investors think it is. The problem is, if the stock price rises, the short seller has to come up with and the more it rises, the more it costs. And that's what's called a short squeeze. And the hedge fund Melvin Capital was on the wrong end of that squeeze. Melvin Capital lost over 50% of its money in the month of January alone, just from being caught in the short squeeze of his stock. This is where the disruption comes in. One of the most wild stories you're ever going to see. GameStop Er shares det are absolutely going nuts. In less than a year, the company's stock has jumped less than $3 a share. Jeg har sett og tørt for det. Du sparket opp når jeg var på dass. Yes. Roaring Kitty has turned $50,000 or so investment into some $14 million. Investors Han ligger liksom i samme kanalen og lager hele tiden. To wreak havoc on Wall Street. Så det er ikke akkurat at han spiker opp. Ligger bare i samme område på 90 tikk, 90-100 tikk som han har laget de siste dagen. Ja! Jeg sitter og jobber, for faen!
Ja, unntatt grønnsaker som er uåpnet, da. The highs, they're saying keep going. And it was working too, until Thursday morning, the trading app Robinhood sent out this tweet. In light of Right, der fikk Dagsen en fin pop, ja. restricting transactions, including GameStop. People were really angry. Robinhood was supposed to allow the regular people to play the same game these big boys are playing, but instead they're all taken for Hva er det som skjer med Dagsen? Shares of GameStop are jumping. Han har vært bull hver dag. Retail investors are being allowed to buy shares of the stock. But what we learned is that when people organize online, they have the ability to disrupt the market. And it was a big sign. The ivory roles of an institution aren't as powerful as maybe the institutions want them to be. I don't know if pumping up GameStop was the best use of billions of dollars, but I think that as a signal to society, it was pretty interesting and powerful. the GameStop saga was so impactful that both Vlad Tenev and Roaring Kitty were called in to testify before Congress to clarify each of their roles in the saga. One thing that's emerged from the congressional hearings is that they're interested in how retail brokerages make money and whether they're keeping the best interest of their customers in mind, but it's pretty fuzzy as far as what they would actually do as a result. While the frenzy around GameStop eventually subsided, it didn't take long for retail investors to find other areas to invest their money. Take a look at Bitcoin going bananas over the weekend. Bitcoin forms a brand new all-time high. It was after GameStop started to drop that we saw Bitcoin really go up to over 60,000. How much further does this rally have to run? It's compelling to say that money shifted from one venue to the other. Ja, men jeg har såpass liten lot size jeg har nå at jeg blir bedt på at det går ned i morgen, så hvis jeg setter feil på denne kontrakten i løpet av dagen gjør meg ingenting. There's definitely an aspect where people are making money on stocks. Jeg skal ikke sitte noe annet da. Jeg går long nå snart, hvis ikke det bryter ned nå, så går jeg long. It's a classic sort of momentum trade. They're going to Jeg ikke sitte og se at det styrker seg. Det liksom ikke noe ordentlig retning da, det sånn sidelengs. Det liksom, ja. So whether it's meme stocks like GameStop, meme coins like Dogecoin, or entirely new... Jeg enig for å se hva på short-Dagsen, Ja, Dagsen rører jeg ikke. Jeg har fått det jeg skulle ut av Dagsen. Jeg gjorde det jævlig bra. Jeg fikk med meg hele driten. Jeg gjorde det med på den svingen. Ja, nesten 4 case. Nice. Jeg gjorde det jævlig bra på den, faktisk. Has become increasingly entwined with social media. And as social media companies govern more and more of our lives, Jeg bare synes det veldig rart at folk ikke tar inn over seg hvor alvorlig økonomien Ja, men folk har jo levd i en psykotisk delusional verden så lenge nå, så har vært påvirket av å printa penger fra ingen plass, og folk kjenner jo faen ikke dårlige tider lenger i økonomien. Du ser det på lån, det så mye folk som har handlet seg Porsche og hus og faens oldemor, så ikke har pans nå. It's such a gigantic cost savings that it causes everybody to switch. Well, that's the risk that happens here, is that it's so much cheaper to just manage your own... Boeing delivered 26 airplanes in April, including 17 blah, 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 blah. So I'd say, Wall Street, you haven't been disrupted yet. What it could be in the coming years, and that the final chapter on this story hasn't been written. Meet Bloomberg's own David Nicholson.
Now, his happy place is out in the field, on the open road. But like the rest of the world lately, he's been working from home a lot more than he's used to. COVID-19 has prompted a massive urban exodus as professionals of every ilk yearn for more space to live and work. As a result, rural areas have exploded, and they're poised to experience a resurgence as more and more families pack up and leave the city to try out life. Jeg sa at hvis du har, la oss si du short en kontrakt, så har du $60 i margin. Men hvis du har, la oss si 50 000 kroner på kontoen, kan du da sette short med den kontrakten selv om la oss si han går opp såpass mye at du får, at han ned over $60? His internet is workable. My internet is okay. I pay a lot $60? for it. Ja, hvis marginen din $60. A month. The download speed's Og great. så går du short, og så setter du feil. Så den går sånn at du minus $65. For den da lukker, selv om du har masse marginer på kontoen din. Nei. Det ikke sånn det fungerer. Ja, det var enda godt. Da kan jeg sette den her lenger. Hvis du ser han da, så har han tar imot her hele tiden nå. Så jeg vurderer å gå long her neste gang. Her. And other times it'll drop Akkurat down to about 0.2. Det den trange kanalen I just want to be able to have internet at my house without having to go outside the normal ways of acquiring internet. Den bouncer opp der helt til hver gang. We're literally a few miles away from downtown, and it just cuts off. Jeg vurderer å ta den her på et lite tall da, så skal man så. Because getting high-speed internet in rural areas en masse is something our providers... Det som enten tar han, eller så blir jeg settende. Men den wicket der var jævlig bare da. Ja, den var bare. Den der var faen med bare. Men, skal vi se om spetter opp igjen da? Fast download and upload speeds, then you don't have high-speed harmony. You have. Americans on average pay about $70 a month for internet at home. But in rural areas, it could cost a lot more for a lot less service. So the pricing for a fixed wireless provider here can be something like $150 for about 25 megabits per second. However, gigabit service, which is 1,000 megabits per second and symmetrical, is running at about $119 a month or $130 a month. That's John Paul. He co-owns Spiral Fiber, an internet service. Det Meta som drar det opp her nå. Tester For the past 10 years, he's been trying to bring an affordable fiber optic network to town. It all started with a pilot program for Google's fiber. Ja, Netflix og Meta flyr oppi, og herregud, Meta går. Se på traden da. Du kan egentlig bare gå inn i den kanalen der og gjøre hva du vil. Ja. The internet these days is crucial. Meta har skjøt opp 0,8% på 1,5 minutter. Og nå selger han alt av det. Så faen som skjer i Meta? Funding to lay out fiber optic networks for gigabit service. Over the next several years, he would attend conferences and pitch venture capitalists and apply for. Ja, den kanalen her ser et bot-trader og koser seg i. One of the biggest roadblocks to building infrastructure for the internet here in the United States are the existing large providers. They have their land staked out, and we prefer that nobody come in and compete against them. In 2013, we applied for a grant. We went down and met with the commissioners at the California Public Utilities Commission. It was an arduous process to get funded, but we finally did against all odds. We got a $60 million gjerrig nå, for jeg kan ta gevinst mange ganger her. venture capital. Hvorfor bare tar du ikke en million gevinster da? Fordi jeg tror at hvis den først faller nå, så faller den så jævlig. And everybody started using the internet. And I remember seeing on one of the local fixed wireless providers' websites, they've said, hey, we know you're all staying home, but please don't use too much video, and please don't use too much bandwidth. And I thought, that doesn't work. The U.S. connectivity gap is far greater compared to countries that are considered. Ja, det er fin gevinst her nå, men ja. Some developing nations actually have better internet than rural America. Nesten I null på den der poppen så fortsetter den fed in from their coastline. The American connectivity gap does largely affect rural areas that are either or simply prohibitively expensive. This is Rebecca. She and her family moved to Nevada County just a couple miles down the road from David. They took for granted that high-speed internet existed, and it's not something they even bothered to check on before buying their house.
Jones I penga, så det spruter etter nå. Og så spørsmålet, skal jeg ta gevinst, eller skal jeg la han falle videre? Det skal faen meg da tjente penger likevel. In our purchasing of the house, whether that would be an option or not. But when school started, and now that we are remote learning with our children, and we're doing everything from home, we didn't have the option to do that at our house. So every day when Jeg kan jo ta ut noe nå da. Det vil jeg gjort, så du sikret. Det så lenge du setter med noe I draget, du trenger jo ikke sette med alt. Egentlig altså, Du jo en scalper, du ikke en grådig breakout-gris av en stige. Bryte ned, så bryte ned, men da tar du posisjoner på vei nedover, sant? Det du gjør på at du så jævlig rask, det jo at du jo ikke avhengig av å være med hele veien, for du tar jo posisjoner på bevegelsen. In addition to that geographic difference, low-income African-American students, Latino students, and first-generation college students were more likely than others to have only one device at home that's shared among multiple siblings and or lack access to that actual connection. For most American towns, there's also a lack of competition, forcing internet prices up, and large providers like AT&T and Comcast aren't faen, det var pen den gevinsten her, ass. Ja, jeg tror man har så litt tålmodig, så jeg ikke pengene til slutt. Ja, jeg tok gevinstspalt. Nesten alt. Sitt med litt short enda, shorte mer nå. Actually physically digging trenches into the ground, and for internet service providers, they're primarily focused on maximizing their profits. And so the fewer customers you have, in any square mile and the more fiber you have to lay, that's just kind of harder to pencil out from a purely economic standpoint. AT&T released a statement on the matter, expressing the need and desire for government assistance to fund fiber optic expansion to areas deemed unprofitable. Comcast released a similar statement encouraging more public-private collaboration on this effort. Federal agencies do offer grants to help communities build broadband networks, but many have argued that there's not enough flexibility on how to use these funds. The COVID-19 relief package passed by Congress in March and signed by President Donald Trump awarded $43.3 million to 51 projects on the East Coast alone. But it also stipulated that these projects needed to be up and running. Fy faen, jeg fornøyd med hvor jeg tok For contractors who plan projects months and years in advance, it's a scramble to rearrange their schedules to meet that deadline. Så shorta på nytt nå. Oi, helvete, ikke penger med en gang. As long as the projects are Da getting gevinst nå. started, knowing the projects are being put into place to expand both remote learning, working from home, and opportunities like that are truly driven from COVID. We're moving as fast as we can. Sitter inne med noen kontrakter. Talking to John Paul, it's clear that he believes broadband is something that can transform a community. Ikke mange tikk der. 30 til... One of the first communities to come on in the United States var ikke så mye, jeg fikk 10 tikk. Was Chattanooga, Tennessee. Now they're a bigger city, but they're a city that was economically in a downturn. In the last 15 years, the city of Chattanooga has turned around in an amazing way. It's a nexus for young people. Men får man 10 tikk 10 ganger, så blir det litt. It's not just about logging on to Zoom, to connect with your colleagues who might be in New York City. Shorta mer nå, på day low. Du shorta på day low. Ja, hvis det bryter her nå, så bryter det så jævlig. Men her da, der ser du. Hvorfor følger den driten? Hva som skjer her? Der da. Ta gevinst på den nettopp shorta. Functions and mechanics that I think people in big cities really take for granted, and men for small business owners in rural areas. Ute av den. Men det jo ganske mye støtte på 13.1.92. Du må liksom 13.1.92 og 13.1.95. Du må liksom gjennom det før det virkelig tryner, tror jeg. Da det liksom 100 poeng ned til noen sånn skikkelig støttesone igjen. Eller 70-80 poeng, så jeg tror ikke han har mye støtte å jobbe med, altså.
Det penger som faen jeg nå. Sexy. Vurderer å ta gevinst, og så heller... Nei, faen i helvete. Jeg shorter mer. Eller hva gjør jeg for noe? Fy faen, nå traff jeg. Det var den jeg gikk og ventet på, ikke sant? Man kan sparke litt opp nå. Ta gevinst her nede. Ta gevinst her nede. Ute. Fy faen, det der var mesterverk. Om jeg skulle sagt det selv. Fytt i helvete for et mesterverk. Varte mange kontrakter der du satt med? Satt med noen kontrakter. Men du satt med noen kontrakter? Er det noe litt spesifikt da? Kan hente. Bare en liten kjøp her nede som en tight stopplås, hvis ikke det bare rakner helt nå da. Jeg synes det er jævla sterkt, ass. Oi, det var akkurat for seg noen pappa her. Hæ? Jeg rakk akkurat ikke å gå lang før han fikk den lille poppen her, så hadde jeg trøffet. Ja, jeg kjøpte det. Ser du? Ja, jeg rakk han akkurat ikke. Jeg kjøpte det, der nede. The social code known as the caste system has defined how people earn a living and whom they marry. Although outlawed 7 decades ago, castes remain a significant factor. Det penger igjen her. Ta gevinst ute. Boom! Elsker det nå, for nå har jeg så jævla liten spredd, så nå kan jeg liksom gå på hele tiden, ikke sant? Darlings, people who are on the lowest rung of the caste system constitute Kjøre et par treds til, da, for jeg gir meg. Population of 1.3 billion. Not able to afford the high tuition of private schools, many are forced to attend government institutions, which in the past have suffered Shorte videre på han oppe ved hele der. Shorte akkurat. education standards and high student-to-teacher ratios. But Dr. Praveen Kumar is trying to change that. Jeg er jo short. Pengene tar han... Telangana Social Welfare Residential Schools. So totally above 400 schools I manage. What are the schools? For the students who are historically marginalized but talented and then poor. Kanskje jeg skal gå short på nytt her nå? Det er langt nede da, det er skummel short. Det her er en breakout short. Enten så funker det, eller så får en rett i trynet. Ja, det er en av to. Men jeg shortet 2 ganger nå på denne ene og samme wicken her. My approach to improve the conditions in the schools has been Den kan gå helt opp hit. Put your eyes and ears on the ground. Ja! Talk to the teachers, talk to the Tell me what's up. Stay in the schools and then understand their problems, challenges, both in classrooms and then the classrooms and the dorms. Masse fornuftig som kommer til den fyren her. See what kind of food they are eating and then go to their homes and then what kind of food they are getting and what kind of challenges parents have. One of the important changes that I brought in after I took over was to Indere er så søte når de prater engelsk. as I said, Det er ikke mye rasistisk. language that connects you to the whole body of knowledge in the world. Han er jo shadowbandet annen hver dag. Han er jo cancelled. Det har ikke noe å si hva jeg gjør for noe. Jo, det er akkurat det. Hver gang det er politikk, så går det til helvete med denne kanalen din. Dere kommer opp dit. Og kommer opp dit. Shorter på nytt. There is a scientific Boom. evidence to prove that Kan komme opp dit. Kan komme opp dit. extremely crucial to your growth. Tror han skal helt opp dit. Ja, det kan fort gå dit. Det er faen, for det kommer til å gå fort. If you accept Og så får du draget ned. Skjønner du at Botox har en veldig god dag? Nei, men jeg bare orker ikke. Du må ta det sammen. Du må stramme oss opp. Nå har du vært flink. Nå har du tømt kjøleskap, og du har fikset og styret. Det er at du har en god dag. Ja, jeg sier det er du som har en god dag i dag. God. Jeg har i hvert fall blitt fri, nesten fri. Det har jeg aldri klart på flere år. Nesten fri. Ja, nesten. Sånn halvveis. Ser du, da kommer det opp. Jeg shorter mer, fordi jeg har baller, kompis. So the idea is your Nei, for du har testet, så får vi aldri dem tilbake.
Nei, det So faktisk that veldig is sant. what we are trying to achieve by Jeg har faktisk ikke det changing the sikkert. identities. Like, you say, I'm a swearer, and I aim to be a doctor. I am a swearer. I aim. Du kan jo spørre meg hvorfor jeg tør å gå long da, når jeg ser at den skal opp. Top bureaucrat. Da spør meg da. I'm a swearer. I want to be a very good actor. Fordi det er så lite volum at den kommer til å sprette ned igjen. So these are the positive images that are associated with the identity. Nope. Det er galskap det jeg gjør nå. Jeg driver og så shorter den midt i en trade. Og så ser jeg at den skal gå opp, men jeg liksom bygger opp en short. Jep. Jeg har vært i penger mange ganger nå, ikke sant? Og så tror jeg det skal videre ned. Og så driver marketmaker og kødder og styrer nå. Så jeg ser jo at den kan gå helt opp dit. Men så tør jeg ikke gå langt til for han kommer rett ned igjen. Så jeg shorter hele veien oppover. Jeg vurderer å gå på en ny short på når han treffer 200 EMA-en her nå. Fy faen, 200 EMA-en er flat fordi det har gått så sidelengs. Jeg er så utålmodig, så jeg driver shorter på samme kurs helt igjen. Men det gir faen. Jeg har så bra spredt, så det går helt fint. Du får timer, da ikke du noen parkeringsbøter hvis du går ut og det. Det er ikke så rart at du blir tatt også hvis du tror at politiet har brukt tida si på å gi ut gebyr. Dere gir jo ut gebyr i hytt og gevær. Nei, vi er ikke gebyr, vi er forelegg. Det er same shit. Det er jo et menneskelig gebyr i stedet for gebyr til en bil, sier du til en person. Hadde jeg vært politimann, så hadde jeg banket folk hver dag. Det er det politimennesker gjør. Betal regningen din er bang. Se, opp og testa. Motherfuckers. Jeg har lyst til å shorte meg på toppen, men jeg skal holde meg til regelen, men jeg skal være jævla forsiktig. Jeg skal tørle på den. Jeg har laget meg en ny regel at jeg skal tørle å sette ballefeil minst 100 poeng. 100-120 poeng. Jeg sa jo du skulle opp dit, og jeg shortet hele veien. Det er en grunn til at jeg gjør det. So many coaching academy, we have boxing academy, we have wrestling academy, we have handball academy. So we have kabaddi, the traditional Indian sport. Jeg kan det gamet her. We have golf, we have introduced golf also. Golf is Jeg skjorte på Dr.botox, men farlig her kan folk sparke. Ja, du kan få en jævla spark her, Prosecco. Men ikke på Doen. Nasdaqen er verre. Doen er ikke så skummel. All 360 degrees, type of opportunities to the students, so that whoever is interested Dagsen er alltid farlig. they can go and Går du long i dagsen, så er det attentatforsøk og bombe, så treffer Polen og alt mulig. Går du short i dagsen, så flyger han. Ja, den dagsen er spesiell, ass. Subjugated. Program to be on the margins, always. Program to feel inferior. We wanted to change all that. There are certain games which are exclusive to rich people. There are certain Shorter du, eller tørte du ikke? Middle class Jeg sett short. middle class in this country. To put it in one word, Sett short på et ganske fint nivå også. Jeg er 0 eller ish nå. is to break the stereotypes which are recklessly imposed on these people. Hvis du er med på de tradesene, så vil du tjene penger, 100%. Jeg har ikke tapt en jævla dag, jeg. Born a Dalit, his grandparents were laborers and Ja, det er bra når vi får de 3 millionene å styre med da. Og det i går var ikke tapt, det var ut igjen på samme kurs. Jeg tapte ikke på tradesene. with helping him realize his aspirations. He went on to join the Indian Police Service, attended Harvard University, and then began pursuing educational reforms back home. Og jeg ned der jeg var i stad, så gjør jeg i 8 tikkdel, så da er jeg They educated me in the village, although there were no good schools. So then I stayed in social welfare hostels, the hostels which are managed Faen, det er sveve for noe. the poorest of the poor kids. I passed with reasonably good grades. Then I went to university and then I faced Var det sånn inkasso-drit? in the universities like Det er det helt sikkert. in those days I'm talking about. So the bathrooms and the toilets were exclusively meant for scheduled castes and scheduled tribes. We used to fight discrimination on one hand and then again try to excel in academics day in and day out. So that's how I came to education, because I deeply believe that
Education is the only important weapon. Ser ut som han har lyst til å legge seg inn I den kanalen sin igjen. Place the poorest of the poor people. Her oppe? Nei, akkurat der han ligger nå, altså på midten av forrige candle 200 EMA-en, og han har løget flatt på den linja fra klokka, ja, fra market open I dag egentlig. Så har det en liten runde over, og ellers har han bare løget flatt på 200 EMA-en hele dagen. Det på grunn av CPI-tallene våre. Ja. Det som fascinerer meg den DAXen. Se på DAXen da. I null. Ja, den. Så når DAXen din I null, så min ned 0,10. Ja, hva du bruker da? Bruk TradingView. Ok. Da har du DAXen, du har ekte markedet. Ja, DAX-indeks. Ja, hva poengen da? 15.925? Nei, 15.952? Jeg har 15.937. Ja, da gjør de penger på spredden. Ja, de gjør penger på spredden, men jeg handler jo ikke her. Ja, men da har du feil kurs. Ja, tydeligvis. Så lenge det det samme relativt, så har du ikke noe å si. Du må betale for å få live feed. Ja, du har ikke live feed. Men jeg har jo faen live feed, jeg har jo det toppabonnementet på TradingView på Seiko. Jeg har jo det der til over 1000 spenn I måneden. Spesielt. Often by several degrees compared with their surroundings. Often by several degrees determine their It's becoming a surroundings. huge risk to human health as growing urban Kom igjen, få litt ned nå, så går jeg på en gang. Hva må du måte? Jeg har ikke spist siden klokka 12. Du har vært jævla flink I dag, skal jeg si det. Spist siden 12? Hva stå? Hurricanes and even floods. Han orker ikke å kjøre. Nei, vent. That's why urban heat island mitigation strategies are being studied in Singapore by a group of Det ikke noe grunn til at jeg driter meg skal opp, kan han ikke stupe I dass allerede. Singapore is now in the process of combining everything they've learned to create a digital tool that can help cities all over the world. Starting with Singapore. 4 partier ut mot Støre, svikter de svakeste. In Singapore, close to the equator, temperatures regularly rise above 32 degrees Celsius or 90 degrees Fahrenheit. And the city structures only make it worse. And that is also the case for Singapore, which is basically a concrete jungle, more urbanized, more developed city. And even in Singapore, what you have is a situation whereby there's a temperature difference of 7 degrees Celsius between the more urbanized and the more rural areas. The government has taken drastic steps to keep temperatures down. This is Gardens by the Bay, an award-winning park. And inside this greenhouse is a pleasant 24 degrees. That's because the dome, along with 24 nearby towers full of thousands of people, is chilled by what's probably the world's largest underground district cooling system. It uses a large central plant that cools water and then pipes it into banks, residential towers, an exhibition centre, shopping malls, and the city's iconic Marina Bay Sands hotel and casino complex. So one of the biggest perks of using this system for the buildings is that they can save 40% John Williams prat I dag klokka 7. compared to your traditional air conditioners. And with Singapore relying on natural gas for most of its power, this Ja, new sant, da. system means emission savings equivalent to removing 10,000 cars from the city's Hvorfor? Hvorfor tror du? That has big implications for Ja, jeg skal ta gevinst der. If things stay as they are, more La meg ta gevinst, for helvete! Nei, du kødd, jeg misset han! Jeg stod og spilte dritsida. Litt ned igjen nå. Det helt umulig for meg å jobbe, merker du det? Jeg får ikke jobbe her. Det liksom jeg må gjøre noe konsekvent når jeg skal sitte og jobbe. Folk har null respekt for at jeg sitter og trader. Det sånn, kom hit, kom gjør det, kom hit, kom hit. Jeg skal faen meg låse hele huset, ass. Kan han jo unge å lese? Det ikke han, alle liksom. It's a vicious circle. And so since Så tror jeg at jeg sitter her, for det litt sånn, å sitte og runke og spille eller noe, hva faen folk tror. design solutions that reduce our need for so much cool air in the first place. Der ja, nå har jeg penga. One thing
Skulle du dekke det nå, eller? Ja, det kan jeg. Kylling. Ja, men du må huske at jeg pleier long game. Hæ? Jeg vil heller ha 100 sånne her 3-10 tikkere i grønt av 100. Ja, enig. Vegetation can be, of course, on the ground floor. Bare vent litt, Rome. Se, jeg sitter her og sitter treg. Dette penger. Det samme som at mora di på en fabrikk og sløyer fisk. Jeg sitter her og følger med. Jeg må følge med, liksom. Jeg kan ikke snu, jeg kan ikke gå ut. Det her liksom det jeg lever av. Ring Benja. Dra på Coop. Vi kan dra på Coop og handle. Spis på 6 timer. Ja, du har havregryn i skuffen her, da. Du har egg, havregryn. Jeg trodde ikke jeg skulle jobbe 6 timer. Nei, det jo jævla mye, da. Jeg har dratt opp selv. Ja, har du proteinshake i kjøleskapet, så kan vi gå og handle der. Camping Admiralty, a community centre that contains health facilities and social spaces, now provides Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg får rundt på dine vegne når jeg sitter og hører på deg. which functions as a community park. And a village green in the centre that contains farm plots for residents to Du tend. bør kjøpe han en elsparkesykkel i bursdagsgave eller noe sånt her. Så kan han ta den til butikken. Ja, det koster cash. Ja, men det trer vi inn på. Jeg kan sponse den av min kutasje på denne felleskontoen når du er ferdig, hvis jeg får han til å holde seg lenger ute. Så skal vi få sparkesykler av. Nei, hva er det du dreper noen, altså? Ja, jeg skal passe på at den har god forsikring. Hva er det han er politimann? Jo, jeg har lyst til å drepe noen. It is actually a mix of wanting to reduce the urban heat island effect, Vi kan dra til but butikken også. on the other hand, it's also to get the people to be Du får dra på Lirtoppen da, for faen. Du har bestilt på Lirtoppen. Jeg kan kjøre den etterpå. Ja, det må vi få faen med der vi har bil. Vi må gjøre det nå. Ja. Ja, men nå prøver jeg å fokusere. Jeg prøver å trade. Jeg kan ikke snakke nå. Nå er vi nesten på day low her igjen. Ja, men jeg får ikke fred. Om oss snakker om trading og markedet, han snakker ikke om kinamat. Ja, det er helt sjukt. Og han der Lucy også, han sitter på lagen her. Begynner å prate om håret, så jeg gir faen, jeg sitter og trader. Han barberte seg og halve huet, så faen som en narkis i sted. Gjør ikke han det hele 24/7? Jo, han står som en uteligger i sted. Halve hodet var barbert. Hæ? Hagen ble dritbra, men nå skal jeg tjene penger. Nå, se her nå. Nå går vi penger så det spruter etter. Jeg lurer på om jeg skal ta... Nå er jeg på grå den, Ja, ta den. Og du penger. Jeg vil pluss på alle tradesene her, liksom. Ja, bare kjør. Og vi på det low. Into production areas for renewable energy. In Singapore, unfortunately, this is a limited option, but in the long run, it could produce up to 20-25% of the electricity needed in Singapore if all the roofs and the areas in the buildings, on the facades would be used to do that. Jeg prøver å fokusere her nå. Selv om det ikke ser ut som jeg jobber, så jobber jeg faktisk. Hva da, lapp på døra, ikke forstyrre meg når jeg sitter og treder? Det er jævlig enkelt da, til klokka 8:30 til klokken 12 hver dag. That means we model not only the geometry of the buildings, ja vel, men det er sånn du blir rik. Du vil gjøre det ingen andre gidder å gjøre. Og jeg er jævla... Ikke oljefarm! Oljeplattform! The water, Jeg orker ikke mer, ass. Er du ute? Eller skulle du sett? Nei, jeg sitter litt mer. Jeg klarte ikke å fokusere, han på minutt. Morten! Jeg spanderer på deg også! Romeo! 3 kylling... Jeg skal ha kylling chop sui. Morten også skal... Ja, Morten skal også. Og nå er det blir liksom for å få mat. Ja. Faen, unnskyld, det er ikke meningen at det som er faen for en sutterunge du har. Ja, det er rått om.
Ja, det ikke meningen å være frekk ut om min også, men herregud. Hallo. Til Hei. Jeg sitter og trader live, da. So this is something that Ja Singapore vel, will be able kom. Alle skal få. maybe Ha det. together with its city Ja, vent da, jeg trader live her. Jeg ringer opp igjen. has. Singapore is one of the very few cities in the world that really combine this scientific approach with a very well-established urban redesign and urban design approach through its agencies and the Skal jeg ta gevinst på alt, eller? Ja, kom deg ut og få deg noe mat. Ta gevinst. Jeg har gevinst på alt her, liksom. Ja, det er grønt for hele dagen. Vær fornøyd, ikke vær grådig. With the other knowledge in the city already, we Tror det think øverste that der. it will be Nice. very comfortable, Applaus! very livable, Applaus! even more than Uffa! Ja, jeg gir meg da. Jeg har tjent inn, jeg har dratt inn 7000 kroner, meget fornøyd. Jeg hentet den der dritten i går, og det her hadde ikke gått på metatrader, for da hadde jeg tatt kurtasje, spredt, det hadde ikke gått. Ja, det er nydelig. Men da har vi begge to grønn på alle tradesene i dag da. Selv om jeg bare har vært der i en halv time. Egentlig burde jeg sette en short til med trailing stop, men jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal ikke ta noen bets. Jeg skal kun trade sånn som vi gjør nå. Da blir det bra. Ikke en rød dag. Den i går var rød, da. Det er liksom ikke min hedge. Det var ikke helt min. Den i går var rød, men den Ja, det var liksom ikke trading, da. Det var liksom... Det var... Ja. Det var ikke traden. Traden som gikk jo bra. Seems like there's very few ways to make extra money during a pandemic. Jeg tror det gjør det, ja. Høres bra ut. Takk for i dag. Prosecco, dritkult å ha deg med hver dag. Digger at du trader. Han kommer med masse bra trades på valuta. Ja. Wait, don't these people make money? Ja, det er helt nydelig. How do these people make money? Tror du når vi får det der på Nordea-pisset, så slipper å sette med småbeløp? Ja, nå er det bare sånn tullebeløp. Men vi gir gass. Snakkes i morgen. Jeg er på plass i morgen tidlig. Streamers, YouTubers, Twitch stars. How do they make money? Ja. Is it a lot? Is it a lot of work? Jeg får ikke presset noe mer ut av den traden i dag. Nei, men har du gjort mye i dag da? Mange trades? Ja, du har sikkert gjort en sexy case i dag. This was Jeg har always kind of 7000 like a kroner. side thing. Ja, det er fin dagslønn Any det. money that I made Ja. from Det går ikke til meg da, det er greit. Ok, videos ha or det. whatever else, I never